Hey. Hei, Kristoffer. Det er ikke din mobil. Er du klar? Ja. Ja, klar. Vent da. Jeg er ikke klar. Det her får du ikke lov til å skru av kamera. Jeg kan gjøre det på nytt. Bare at jeg ikke gjorde det med vilje. Har du det? Syver sin mobil gikk tom for strøm, så vi må filme det på nytt. Yes! Den falt i stedet før mobilen gikk tom. Så jeg måtte gjøre det på nytt. Hvem er du? Jeg er Kristoffer. Jeg er tredjeklassing. Går i E-klassen. På Foss. Og det betyr at jeg går musikk. Som er kanskje litt teit, men jeg synes det er litt gøy da. Og jeg er med i revyen! Hvordan er livet som skuespiller i Foss-revyen? Det er ganske bra. Jeg har merket nå at jeg har sett i kamera, men jeg burde egentlig se på deg, Abba. Unnskyld, så jeg skal gjøre det. Hva var det du sa igjen? Unnskyld. Hvordan er livet som skuespiller i Foss-revyen? Kjempeflott. Det er utrolig gøy. Med gøy med... Så mange flinke folk, rett og slett. Altså, oppe på scenen, spille med flinke folk, synge med flinke folk, og jobbe med flinke folk bak scenen også. Herregud, altså, alle er jo dritflinke til det de har valgt å gjøre. Det er helt fantastisk. Og koselig. Kjempekoselig. Herregud, det er jo det beste vi gjorde. Har du noen gang blitt blokka? Jeg har blitt blokka. Nei, det har jeg ikke. Nei, glem det. Jeg har aldri blitt blokket, tror jeg. Ikke som jeg kom på. Men jeg har jo blitt... Jo, jeg har bytt skolen en gang. Men det var jo ikke med vilje. Hva skriver du i notatblokka di? Jeg skriver ganske mye kjedelig. Jeg skriver bare musikkting i vanlig notatblokka mi. Den glemmer jeg alltid hjemme, så jeg har egentlig ikke skrevet så mye i den. Den på mobilen skriver jeg masse rart på. Den her. Jeg kan lese opp et notat jeg har skrevet på den. Nå skal vi se. Det er bare en tegning. Jeg kan vise den. Det er sånn. Ja, det var fin da. Ja, da skulle jeg... Ja, takk. Da skulle jeg lage en tre ting. En liten sånn konstruksjon. Rekkverk. Til en sånn landgang. Som ikke har rekkverk for å komme seg på en båt. Og som er dritfarlig å gå om vinteren. Det er dritkul. De øver på sånn over tiden nede. Ja, neste. Hvis du ville vært i noens kropp, hvilken kropp da? Åh, det er mange å gå gjennom. Men jeg velger jo selvfølgelig den kjente og kjære Masayoshi Takanaka. Denne personen er jo en gud på gitar. Nei, han er i hvert fall god på gitar. Og han er en flink fyr, sånn musikkfyr. Som lager gøy musikk. Er han kjekk? Hæ? Er han kjekk? Ja, jeg vil si det. Han går rundt med en sånn... På en forestilling så hadde han en sånn gitar som var et surfebrett. Han var veldig kul. Egentlig den eneste grunnen til at jeg har lyst til å være han er fordi... Jeg har bare lyst til å være i hodet på en fyr som lagde den ene snutten, som er kanskje ikke er yndlingssnutten min. Som heter Brazilian Skies. Oh yes. Og den går sånn. Nå fikk jeg litt déjà vu. Fotball? Det er et vanskelig spørsmål. Vet du hva? Ja. Fotball. Hvorfor er det viktig å være en god lytter? Det er et reelt spørsmål. Herregud. Det er et ordentlig bra, men det er et virkelig bra spørsmål. Fordi det er viktig å lytte. Viktig å lytte til alle rundt seg. Og viktig å bry seg om andre. Det er helt, virkelig det må alle tenke på hver dag, burde de. Fordi det er viktig å
og høre hvordan andre har det hele tiden, og ikke hele tiden da, men å hjelpe til så godt man kan, og høre og dele følelser og livet sitt med andre. Det er viktig. Og hvis du kunne levd i et spill, hvilket spill? Mario Kart. Burde man se Fossevin 2023? Hvorfor ikke? Si meg det, da. Hæ? Det er jo gøy. Er det ikke det, da? Kommer hit for å ha det gøy! Kom og se!